Hei, velkommen til en ny video med Hedda og Minele. Hedda her. I dag skal vi spille Sims. Dette blir gøy. Første video. Jeg har en idé hva min første sim kan hete. Jeg skjønner ikke egentlig hva som står det. Jeg er ikke god i engelsk, så sorry for det. Yay. Minele, du kan si hva... Ok, siden jeg er en jente, så skal jeg... Sara... Jeg vet at de... Siden jeg liker lilla, og jogger noen ganger, så kan jeg... Da heter jeg... Og heter Hedda. Jeg bare glemmer det. Det er bare ugla meg, som sagt. Hedda Ugla kan jeg hete. Jeg vet at det ikke er et vanlig navn, så jeg ikke så blir vanlig. Jeg elsker lilla, så why not bruke dette? Hvis du Minele ikke liker det så kan du bare skrive under. Når jeg har fått nok til å ordne til sim, så skal jeg ordne Minele. Så hvorfor ikke, egentlig? Øynene mine er blå. Rød. Ok, se på dette. Jeg liker mest sånn her ansikt. Det er litt sånn normale. Det er fint også, men normale jeg synes jeg er normal på min egen måte. Jeg kan si mot det. Jeg synes dette blir fint sammen. Jeg er fornøyd. Josef Ksia. Jeg er sikker. Jeg må bare sjekke. Hedda Ugla, ok. Sånn. Det er litt kjedelig også i begynnelsen. Jeg ser med en gang. Jeg må kjøpe. Jeg låner meg. Jeg skulle visst. Dette Simsen er gratis. Kan du huske? Jeg har en annen. Juhu! Level up. Så det hører ut. Ok. Hvordan kan jeg få hunder? Kan dere fortelle meg det? Jeg vil veldig gjerne ha hunder. Eller kaniner.
Hva som helst dyr. Jeg elsker dyr. Sånn. Nice. Sånn her. Og ikke på det. Telefonen min. Fint. Level 3. Lys. Der oppe. Ok. Hva nå? Følte ikke med. Hva skal jeg gjøre? Move. Jeg trykker feil. Sorry for at jeg trykker feil og sånn. Dette er så annerledes. Følte ikke med på hva jeg skal gjøre. Nei. Yay! Move up shit. Ja. Ja da. Hedvig er jo Sefferen. Hedvig er jo Sefferen. Ugla meg. Ha det.